I dagens video skal du få se noen smarte tips til hvordan du kan endre og oppdatere din e-postsignatur I Outlook. Følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se noen smarte triks som du kan bruke for å oppdatere din e-postsignatur I Outlook. Og har du fått ny jobb, så en av de første oppgavene å få på plass den nye e-postsignaturen til bedriften. Så sjekk ut disse tre triksene. Følg med. I de fleste tilfeller det enklest å bare kopiere signaturen fra en av dine nye kolleger. Marker signaturen fra e-posten til kollegaen din, høyreklikk og velg kopier. Og så lager du en ny mail. Velg signatur her, cirka midt på Outlook-menyen, og signaturer helt nederst, slik som dette. Velg ny signatur på menyen, slik at du får en blank signatur å jobbe med. Og nå kan du bare lime inn signaturen som du kopierte fra kollegaen din. Du kan redigere innholdet og informasjonen I signaturen slik at det passer til deg, slik som dette. Her ser du at bedriften har lagt inn en lenke til LinkedIn-profilen til den ansatte I signaturen. Det kan være smart slik at kunder eller kontakter kan bli bedre kjent med deg og innholdet fra bedriften som du deler. For å endre på lenken I e-postsignaturen markerer du bare lenken slik som dette og trykker på link-ikonet her til høyre. Nå henter du bare adressen fra LinkedIn-profilen din og limer den inn I feltet som du ser her, og trykker OK. Nå trenger du bare å endre litt på e-postadressen og mobilnummer, så du klar. Et annet triks å lime inn e-postsignaturen inn I et Word-dokument, og legge det for eksempel I Teams slik at alle har tilgang til en mal med standard på hvordan e-postsignaturen skal se ut I bedriften. Det var alt vi hadde for I dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses I en annen video.